Under tronfølgestridighetene i Norge i midten av det 12. hundreåret sendte paven kardinal Nikolaus Brekspi til landet for å opprette erkebispestol i Nidaros. I år er det 800 år siden. Jubileet ble feiret med store kirkelige høytideligheter i Trondheim, der Nidarosdomen var det naturlige midtpunktet. Den engelske kardinalen Griffin, som var høyeste gjest ved de katolske festlighetene, beser Nidarosdomen sammen med blant andre domprosten og kirkens arkitekt. Noen av de berømte figurene på vestfronten der de store restaureringsarbeidene pågår for tida. Detaljer fra fronten. Skulpturen av erkebiskop Øystein til venstre og kong Olav med stridsøksen. Høydepunktet i den katolske feiringen av kirkejubileet var pontifikalmessen med forutgående prosesjon fra St. Olavskirken. Søstre og nonner fra forskjellige katolske ordener var med i prosesjonen, foruten munker og prester fra mange land og 400 trondheimskatolikker. Prosesjonen gikk fram under kong Olavs motto «Fram, fram, kristmenn, korsmenn». Opptoget med de fargerike draktene til korguttene og presteskapet var et sjeldent og originalt innslag i jubileet. Kardinal Griffin kommer i sin bil. Prosesjonen toger opp mot høyskolen, der messen skal foregå inn i aulaen. Det var fullt av folk langs ruten. Aulaen på høyskolen var gjort om til en mektig katedral, som var fullsatt av gjester og skuelystne. Det er St. Olavs messe som leses, og så begynner den symbolske handlingen som viser kardinalens vei fra vanlig prest til kardinal. Han blir iført en rekke ornater av presteskapet. Deretter foretok kardinalen forvandlingen av brød og vin til Jesu legeme og blod. Kardinalen leser dagens evangelium og epistel i stillhet, mens subdiakonene synger for menigheten. Trondheimstoget kommer med hele den kongelige familie til den neste høytideligheten, den norske kirkes jubileum. Stiftsgården, kongefamiliens bosted under Trondheimsoppholdet. Selve åpningshøytideligheten skulle foregå i den nesten 800 år gamle erkebispegården. Festmøtet foregikk i riddersalen, som var fullsatt da de kongelige kom. Representanter for praktisk talt hele verdens kristenhet var til stede i salen. Etter festmøtet var det omvisning i den kirkehistoriske utstillingen i Erkebispegården. En oversikt over skulptursamlingen på utstillingen. Et grindverk fra 1200-tallet. Et portretthode fra de senere 1200-årene, det kalles populært for trønderhode. En portalutsmykning med drage og stilisert hode av løve, og en oversikt over en samling av skrifter, hvor det blant annet er en original kvittering fra fru Inger til Østrått til erkebiskop Olav. En notebok for messene fra 1400-tallet. Gammel kirkekunst, røkelseskar og bispestav. Bispestav av valrosstann og et krusifiks fra 1200-tallet. Relikvieskrin i kobber fra Heddal kirke. Og så de norske kronregaliene. Kongekronen. Dronningens krone. Arveprinsens krone. Rikseple, septre og sverde. Nærbilde av septre. 800-årsjubileet i Trondheim blir avsluttet med festgudstjeneste i Nidarosdomen, der kongefamilien var til stede.